kanskje. Skal jeg prøve å stå nede, og så prøve å skyte deg? Det har vært regn. Det er sånn bobo. Hvis vi gjør sånn, vi kan... Ups. Nei, ikke det. Vi må ha vann. Hvis ikke, så sprenger hele drit. Det vi kan gjøre... Men hvorfor trenger vi vann for? Jeg skal prøve noe. Prøve å få to lag med TNT, så flyr vi enda høyere. Ja. Skal bare sjekke hva som skjer. Ja, og senere kanskje vi prøver å 360 oss. Treffe oss bakke. Kanskje. Ok, det går ikke. Så da må vi ha et tilsignal som går sånn. Nå tror jeg den skal være dobbelt så sterk. Jo, det funkte. Vent litt da. Sand kanskje. Og så sitter vi til. Skal vi bare teste. Det er rart når TNT ikke klarer å springe ut i jorden. Fann, jeg er støkk, jeg. So...